Hallo alle sammen, det er Matboksen her. Velkommen tilbake til en ny episode av Splatoon 2. La oss klare litt flere regular matches. I denne episoden tenkte jeg at jeg skulle prøve ut paraply. Jeg har den ene paraplyen her. Ok, nå må jeg fortelle en ting. Hver gang jeg begynner å rekorde, så begynner kattene mine å bare jævel ut. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg sikkert plagsom. Ok, jeg har kun en paraply, så da bruker vi den. Humpback. Pump track. Ok, den banen her liker jeg litt grann. Så vi får se hvordan det går. Jeg føler at dette kommer til å gå helt forferdelig, med tanke på at jeg ikke har brukt paraplyen før. Jeg kan skyte litt sånn her. Så tror jeg hvis jeg holder skyten opp inne, så kan jeg liksom holde paraplyen foran meg. Så kan jeg også sende den forover. Ok, jeg kan holde den sånn for å skyte. Nå, sånn det, ja, nå skal katten min vekk, for når jeg begynte å snakke, men jeg får ikke sleppe den ut nå. Siden jeg er midt i en kamp, så jeg får gjøre det etterpå. Hei, pusen her. Åh, skulle du ikke gjøre du skulle gå bort med en pose, ja vel? Ok, men nå ble jeg drept av en bombe. Fordi du skulle være så posen. Jeg må fortsatt... Jeg tror jeg kan sende paraplyen min av gårde. Men jeg vet ikke helt hvordan jeg gjør det, eller kanskje ikke denne paraplyen kan gjøre det. Jeg var ganske sikker på jeg faktisk at du kunne sende den paraplyen av gårde. Ok, kanskje ikke. Da er jeg faktisk ikke helt sikker, for å være ærlig. Kanskje det er en annen type paraply da, du kan sende bortover. For jeg er ganske sikker på at når jeg spilte story mode, at det var en paraply der som jeg kunne sende vekk. Ja, kattene bare blir helt gale. Jeg får slippe dem ut etterpå. Ja, pus, jeg skal gjøre det etterpå, jeg skal slippe dem ut snart. Men du må vente 1 minutt og 45 sekunder. Ok, er det greit? Er det ok, eller? Er det innenfor? Ok, jeg må si at jeg liker paraplyen ganske greit, for den er ganske bra til å blokkere skudd. Og begge kattene ut. Ja, pus, jeg skal slippe dere ut snart. Du må vente litt. Vente litt, så skal jeg slippe dere ut. Liksom, jeg får ikke pauset midt i et online-spill. Det må dere skjønne. Men bare vent litt, så skal jeg gjøre det. Ok, jeg glemte bort at jeg har ikke kastebomber. Jeg vet ikke hvor mange hits paraplyen min tåler. Den har vært overraskende bra å bruke, faktisk. Jeg tror faktisk jeg kan like å bruke paraplyen. Det hadde jeg aldri trodd jeg skulle si. Men jeg tror faktisk det! Hjelp! Hjelp! Bomben min! Ok, jeg tok den ene. Hei, puser. Ja, men dere må vekk. Dere gjør det vanskelig for meg for å spille. Ok, jeg ser den der. Ok, jeg... Ja. Jeg skiller på kattene at jeg blir satt ut av de. Jeg klarte meg ganske bra der. Helt til disse kattene begynte å surre rundt beina mine, så plutselig så ble det litt vanskelig. Ok, jeg kan gjøre sånn... Wow! Frekt much. Ok, hva om vi hopper dit? Eller egentlig ikke, jeg burde... Ja, ta vekk den mappen! Jeg burde egentlig være her, for her ble det ganske mye blått, så jeg burde egentlig stå her og... påvirkning her. Ok, men da er jeg ganske sikker på at denne paraplyen ikke er en sånn du kan sende av gårde. Det er jo greit å vite. Prompi prom. Vekk med deg. Lever du fortsatt? Hvordan er det mulig? Ok, fortsatt low ink. Ah! Ja, jeg tok han. Jeg er så flink. Ikke prøv deg, jeg har paraply. Som tar de fleste skudd. Ok, la oss se hvordan det gikk. Ok, vi har en vinnersjanse faktisk. Hvis blå vinner nå, så vet jeg ikke hva jeg skal si, altså. Endelig en seier. Det var jagge meg på tide. Ok, da skal jeg se om jeg rekker å slippe ut kattene mens det loader. Jeg drepte 7 stykker. Ikke dårlig. Ok, paraplyen var ganske digg, faktisk. Ok, jeg fikk sluppet ut kattene, og jeg rakk det tilbake. And show the games! Ok, så paraplyen kan jeg like å bruke. Bare bli litt mer vant til den, men den var faktisk ganske nice. Jeg følte at den kunne blokkere faktisk veldig mange skudd. Nesten litt for mange skudd. Men det var ganske digg. Men jeg skjønner ikke hvorfor ikke går den å kjøre den forover. Det må være en annen paraply. Det er nødt til å være det. Er dette samme bane? Dette er Anchovy Games. Det var ikke den vi hadde i sted. Da hadde vi den der... feil knapp! Feil knapp! Jeg skulle legge ned en bombe. Og så klarte jeg... Og... trykke på feil knapp! Der ble jeg sprengt. Ok, det der skjedde kun for at jeg trykte på feil knapp. Jeg skulle legge fra meg en mine. Men så brukte jeg specialen min i stedet for. Det var ikke helt planlagt. Sånn skjedde det. Ok, den her kan jeg sikkert flytte meg med bortover her. Nice, ru. Ok, hopp over her. Myself.
Og så klatrer du opp veggen. Splash, splash. Litt mer ink til meg. Her var det egentlig veldig mye som ikke var kommer av, så jeg bare gjør min del, holdt jeg på å si, og gjør det nå. Oi. Ok. Vekk! Halle. How are you? Ok, han aktiverte bomben min. Vet ikke om jeg har fått den derfra, men det går greit. Jeg må fjerne alt det grønne skvipet som ligger her. Så det går fint. Han får lov til å komme seg vekk. Ok, jeg vet ikke helt hvor det den. Oi, plutselig kom det en sånn, ja. Aha, I see. Åh, jeg går tom for blekk. Hva? Hvordan døde jeg der? Hadde ikke jeg fremme paraplyen min? Enten så skjøyte han igjennom paraplyen min, eller så var det at han kom liksom... Sånn at han sto med pistolen innenfor paraplyen min eller sånn, jeg vet ikke helt. Jeg glemmer bort at jeg ikke har kastebomber, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg kaster mine mine rett foran folk, så de lett kan se det liksom. Det virker ikke som det smarteste. Ok, nå har jeg mistet paraplyen min, der kommer den tilbake. Den tåler vist ikke alt for mye. Ta den! Ja! Ta den! Og så tar du den! Ta den, ta den, ta den, ta den, ta den, ta den! Treff! Ok, ikke bra, ikke bra. Treff, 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 treff! Nei, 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 nei. Det er ikke bra. Jeg må øve meg på sikte. Det ser jeg nå at det er noe jeg må øve meg på. Ok, det ser ikke bra ut. Det ser ut som grønn leder. Kunne superhoppet til en eller annen person, men jeg tror jeg tar heller sideveiene. Ikke at jeg tror det det lureste jeg kan gjøre, men jeg... Det var noe som det ble. Egentlig. Det så masse grønt her. Paraplyen var ikke veldig bra til å ta vekk ting med. Det må jeg si, for den skyter så vidt. Men den kan vel ikke være bra på alle områder, for da hadde den blitt ganske overpowered. Ok. Gjør sånn her. Sånn. Sett ned en bombe. Sprute litt her og der. Prøver å få vekk alt dette grønne, ekle greiene. Og få det til å bli mer sånn fint og lilla i stedet for! Åh! Nei, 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 nei! Ok, jeg tror ikke vi vant den der. Jeg kan ikke tenke meg at vi vant den der i det hele tatt. Nei! Ingen sjanse i havet. Ja, det der gikk ganske dårlig, men jeg kan si det til seg selv. Han ene på laget... What? Hva er det han ene på laget gjorde? Han kan nesten ikke ha spilt hvis han fikk 198 poeng. Liksom, what? Enda en runde med humpback... Nei, humpback, pump track. Ok, den banen her liker litt bedre enn den forrige vi var på. Forhåpentligvis. Forhåpentligvis har jeg et litt bedre crew denne gangen. Fordi han ene på laget mitt siste gang gjorde ikke en dritt, obviously. Som man kunne se utifra poengsummen hans. Så må han ha stått stille mesteparten av runden. Jeg kan ikke skjønne hvordan det går an å få så litt poeng. Det nesten en buragd i seg selv. Gjemmer en bombe bak her. Jeg føler litt sånn kult å ha en bombe bak der. Fordi da kan den gjemme seg bak der. Plutselig kjører noen forbi, og så bare blir det eksplodert. Ikke sant? Det kan skje. Å nei, jeg tror enten så er det vi som ser... Jeg tror de ser hvor vi er nå. Ok, splattet vi han. Nice. Jeg føler jeg har fått litt mer teken på spillet nå. Jeg ikke noe god, langt fra god, men jeg har fått litt mer! Nei, jeg skal ikke bruke spesialen min! Ja... Haha! Nå følte jeg meg som Junkrat, og jeg la igjen bombene mine som eksploderer etter han dør, liksom. Det var nesten sånn det var. Ok, jeg tar også sprut litt her også, for her var det ikke spruta. Her var det også heller ikke, så vi kriker med krokene. Det kan være utslagene. Utslagsgivende, holdt jeg på å si. Det var veldig sånn lappverk her, følte jeg. Vi ser. Ok, jeg tror noen som skal hoppe på meg. Jeg har ikke tid til det. Jeg må få vekk alt lyseblå her. Det er ikke bra. Det er litt for mye lyseblått. Ok, vi gjør sånn. Så gjør vi sånn. Og så gjør vi sånn. Og så stikker jeg. Jeg klarer jo ikke å treffe. Der! Ok, nice. Så legger jeg frem meg en bombe. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det, jeg bare følte for det. Jeg liker å legge en bombe rundt omkring, som miner. Mine er ganske kjekke, faktisk. Jeg tror det funker best hvis du klarer liksom å gjemme deg på et sted som ikke er veldig obvious. Og de ikke la... Motstanderne se, i hvert fall! For det er ikke bra. Jeg tror ikke vi klarer dette her, fordi det er så sykt mye blått rundt omkring. Så det er veldig dumt. Oi! Nei, det der gikk ikke bra. Ok, det er faktisk relativt jevnt, men
Jeg har mange anser. Ja, nå ble det veldig lyseblått. Jeg tror vi mangler en person. Åh, jeg hater når folk venter til at jeg skal lande. Det der faktisk ikke innenfor. Det faktisk veldig ikke innenfor. Og dere skal liksom kill cam, kill spawn, eller hva faen heter. Jeg husker ikke hva det heter. Ok, bare for å få tilbake inken min. Åh, vekk! Nei, hvordan klarte jeg å dø der? Nei, det der helt umulig. Jeg sverger jeg får de verste lagene alltid. Jeg sikker på at det en person igjen nå som ikke har gjort det han skal gjøre. Og det sykt frustrerende faktisk. Det faktisk veldig frustrerende. For da det helt umulig. Hvis du mister en person, så det nesten klin umulig å vinne. Se her. Det blir overkjørt. Det ikke noe gøy engang. Nå jeg veldig spent å se på resultatet på laget mitt. Ja, ikke sant! Nei, vet du hva? Det burde være en penalty for å droppe ut hele tiden, for det så sykt mange som dropper ut. Jeg forstår ikke. Jeg synes at hvis de gjør det gjentagende ganger, så burde det blitt bannet i sånn... For eksempel først så blir bannet i et døgn, og hvis de fortsetter så blir bannet i en uke og så videre, sånn at... Vi slipper det der, for det veldig irriterende å spille et spill, og så klarer du ikke... Så kunne du kanskje ha vunnet, men så får du ikke gjort det likevel, fordi du mangler en person. Det veldig irriterende. Ok, siste kampen for denne episoden. Anchovy Games. La oss ende med en seier, vær så snill. Jeg trenger det. Jeg har kun hatt én seier i hele dag. Resten har vært tap. Så det jeg ikke fornøyd med. Nå vil jeg... Nesten påpikket at, ja, noe av det så klart min egen feil. Men, mye av det også fordi at vi har hatt inkompetente lagmedarbeidere, som vil si mest fordi at de faktisk har hoppet ut av spillet, som veldig irriterende. Hvis de ikke skal være med å spille, så kan de godt droppe ut før kampen. Liksom, de trenger ikke å droppe ut inni kampen. Det veldig irriterende. It's not okay! Hallo! Takk! Det hjalp meg veldig at den personen på laget mitt tok ut de for meg. For ellers kunne jeg faktisk ha dødd der og der. Det tror jeg faktisk veldig kunne skjedd, faktisk. For å være ærlig. For det så ganske dårlig ut, fordi de var to mot en, og jeg var litt sånn, jeg bare kom inn der og hadde egentlig ikke noen plan. Så det passet meg veldig bra, egentlig. Åh, jeg stikker av! Hjelp! Feil knapp! Jeg må lære meg knappene. Jeg trykker alltid på den. Og en grunn hver gang jeg skal plassere ned en mine. Vet ikke hvorfor det. Han ser meg! Ikke! What? Du stjerte killet mitt! Åh, jeg var sikker på at jeg hadde fått det til. Oh well. Det får bare være. Hei. Hva er det du driver av med? Ok, ta den mina du. Hæ? Hvordan overlevde du det der? Hvordan overlevde han den mina? Kan noen fortelle meg hvordan han overlevde den mina? Jeg sikker på at han sto oppe den mina når han gikk av, så det skjønner jeg faktisk ikke. Hæ? Hvordan fikk jeg splettet han etterpå? Hæ? Det ingen mening, jeg skjønner ingenting. Hva skjedde der? Var det lag eller noe sånt? Naja, whatever. Jeg fikk nå et kill. Ikke helt sikker på hvordan, men ok, greit. Jeg tar det. I'll take it. Bare vær snill og la meg ende med en seier. Hvertfall, hjelp! Det var litt for mye oransje rundt meg. Plutselig var det plutselig tre oransje i nærområdet. Oi. Treff han da! Hacker han dem noe sånn? Det er så lag. Der! Det tok kjempelang tid. Men jeg sverger. Jeg føler at jeg spiller med en gjeng med idioter, mens det andre laget så sykt rutinert og samkjørte. Jeg skjønner ikke at det mulig. Det faktisk helt crazy hvordan det der funker. Skal vi se. Det her ser nesten ut som sånn der cheddarost. Den oransje. Litt vel oransje cheddar. Så jeg fikk nesten lyst til å bare smake på det, faktisk. Da kan jeg legge inn en sånn der, bare for å være... For, ja, så du det? De racer plattformene samtidig. Ellers er det sånn at begge plattformene racer seg når du tar den ene siden. Det kan gå til denne! Hallo! Tre mot den, hvor er laget mitt? Jeg trenger de! Det der så sykt. Det her faktisk sykt plagsomt. Når de liksom tre mot en, liksom. Ja, det ikke rart vi taper.
De går sammen som et lag, mens vi spredd for alle vinner. Men det er klart vi taper da. Det sikkert en person som ikke på laget nå også, det jeg sikker på. Ja! Folkens, vær så snill, slutt å spille Splatoon hvis dere ikke skal være med å spille! Jeg sikker, du vet hva, det sverger på at jeg har hatt mer enn 50% av matchene mine I dag, hvor det ikke har vært med nok spillere på laget mitt. Jeg sverger. Veldig, veldig irriterende. Men folkens, det var alt jeg hadde for denne episoden av Splatoon 2, og da ser jeg dere neste gang. Ha det bra!